kommer Trine. Og så kommer Anna alene og filmer oss. Ser som en psyko i bakgrunnen her, bare yeah. Nå har Lene og Anna kommet. Nå skal vi filme back to school video. Og alle sammen har på like slappet sitt, som litt cringe. Det blir liksom aldri. And don't coming back no more. Lene, Elise og Trine. Og så stiller vi det. Vent da, jo, det er sånn kulere. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Da har jeg og Anna filmet. Jeg kan se høy ut. Altså, de vet jo ikke, de kan, jeg kan jo ikke se høy ut min sove igjen. Ja. Jeg skal ha masse krydder. Fordi at jeg er gammel. Yoghurt naturell? Ja, det er jo kjempeekkelt. Egg og yoghurt. Åh, helvete. Applejus. What? Det er applejus med noe. Pokémon Hunt, oh my god. Åh, oh my god. Ja, det kom jeg på. Jeg bare satt ned. Nå står vi bare helt med Pokémon Go, og det begynner å regne så smått. Og vi skal finne en Mekkern-butikk for å spise litt. Heter det butikk? Bransje, shoppe, restaurant, kassa, nei. Mekker den dag 2. Mekker den i går også. Ja. Vi skal kjøpe Starbucks. Vi har ankommet Geoparken. Fargerik. Ja. Look at this. Nei, se på dette. Veldig kul. Med kule mennesker inni. Meget kule mennesker inni der. Ja, det jeg synes. Det er så mye her. Jeg håper å vise sånn helt insane. Det kan du se opp. Alle spiller Pokémon Go. Ja, Anna har prøvd å komme oss fra, og så viste det seg at vi har gått oss bort. Eller vi har ikke gått oss bort, men vi var ikke på riktig vei i hvert fall, så nå prøver vi å komme oss tilbake igjen. Jeg liker koppa sykla. Jeg sa tilbake. Open up, yes. Du har magiske krefter. I have the force. Da er vi på Kiwi og skal handle oss litt... kveldsmat, middag, ish. Da blir det potetmos, og så blir det brus. Nei, skal du ha en kiwi? Kveldsmat, ja. Nå er vi tilbake til Elises sin plass, og vi skal snart spise potetstappe. Jeg og Trine, fordi Erin liker ikke. Du lager potetmos. Oi, oi, jeg vet at håret mitt er sånn her. Det har jeg fått, det har jeg fått godkjent. Sånn. One more time! Bare sånn her. Okay. Pølse! She has fårpølse. She has skynke. Nei, jeg liker ikke skynke. Det er litt sammen. Ikke sprut utover hele. Vil du ha det? Kiwi fra New Zealand. Å nei, bokmål. Kiwi. Nei, kiwi. Kiwi fra New Zealand. Er det viktig, eller? Kiwi fra New Zealand. Nei, kiwi fra New Zealand. Oi, New Zealand. Er det sånn jeg ser det? Jeg ser det som en surferbål. What 4K? So good. Hva kan du se? Slottspotete, og sånn potet inn i åpnen. Båter? Ja, båter. Hva kaller jeg det? Potetbåter? Mhm. Potetbåter? Det er ikke sånn toten, det er sånn potet da. Toten? Ja. Toten? Ja. Det er vanskelig på! Det er seriøst vanskelig! Wow! Det smør liksom. Ja, hva? Det er litt sånn... Smør er pålegget. Nå spiste jeg nettopp salami og brunost, og jeg likte det, så nå skal jeg litt smake på det. Det var faktisk godt. Altså, det er ikke ille. Nei, sant? Har du spist liksom salami og gulost? Nei, det smaker akkurat som det, bare med litt mer sånn syrlig smak. Nå er jeg bare avslutte vloggen her, jeg. Same. Prøv salami og brunost. Ha det bra! Tudelig!